Det har de siste ukene vært et slags supermarked for politiske skandaler. Jeg snakket med en venn av meg som jobber i VG, og han hadde jo, var jo litt sånn frustrert. Først var ikke Lysbakken og saken over, før det kom på Valo-saken, og jeg sliter litt. Hvertfall med, la oss først ta Valo-saken, for den gjelder jo den byen her for veldig mye, og her er en eldre mann, storkosta, eksperimentert litt på narkotika, og plutselig er hele fuckings verden over. Jeg kan ikke si at, synes at Valo kanskje ble, jeg liker ikke Valo spesielt godt, men han blir behandlet på den måten han gjør nå, så jeg var kanskje litt på trynet egentlig. Ja, en person som har gjort litt feil. Hadde gjort litt feil, hadde han oppe fylla og hatt et alkoholproblem. Sånn som Per Sandberg. Ja, som Per Sandberg. Ja, nemlig Per Sandberg. Per Sandberg er en person som har forstått en innvandrer, var det ikke en asylsøker? Ja. Han har mistet lappen alene, så jeg hører ikke at han norsk moralsk hylekor skriver 50 sider under mannen der. Ja, men, hva er forskjell på han og litt amfetaminbruken til du og Henning Valo? Det er jo klart at det er en forskjell, altså Sandberg sin litt lekende omgang med rusmidler foregår jo på innsida av loven, mens Valo sin er jo et lovbrudd, og jeg synes jo at de reaksjonene som kom i Høyre, de er korrekt, og det var jo ingen tvil, altså hvis han ikke ville ha trekket seg, så har Erna kommet til å spise den. På en eller annen måte så har jeg kommet til å sørge for at den mannen ikke har kommet til å ha vært på jordas overflate. Fordi at lov- og ordenpartiet Høyre kan ikke klare å komme seg gjennom en sånn sak. Men likevel så synes jeg man skal spørre seg kontrollspørsmål i så fall. Dersom Henning Varlo hadde kjørt for fort, mistet lappen, så ville han sannsynligvis fått samme straffereaksjon, en bot. Det er samme straffe, cirka samme straffenivå som å misbruke narkotika der man ikke selger eller videre. Hadde han blitt behandlet på samme måten dersom han hadde kjørt for fort og mistet lappen? Jeg tror ikke det. Per Sandbergs leder av transportkomiteen på Stortinget, han har gjort det. Ingen problem. Det er liksom, når det gjelder trafikkforseelser så er det litt sånn at ja, det var jo dumt å bli tatt da. Det var jo dumt, men det, altså, det er ikke dumt at du kjørte for fort. Men her skal liksom Henning Valo korsfestes i beste sendetid, fordi at han har misbrukt narkotika, og det hele kommer frem i en setting der det snakker om sannsynligvis ganske store personlige problemer i det hele tatt. Å bli avrettet på den måten han ble politisk, det synes jeg han ikke fortjente. Og så er det en ting til som jeg har vært, at hans narkotikamisbruk går utover ham selv, det er en personlig tragedie. Ja, ja. Vold mot en annen person stilles i en annen dimensjon, spør du meg. Da går det faktisk å bruke, går det fylla og slår de andre mennesker, da er det faktisk en helt annen ting. Så hvorfor man reagerer forskjellig her, synes jeg egentlig er litt patetisk. Og man må kunne også ha en rom for tilgivelse, mennesker må kunne få lov til å gjøre feil. Men til og med mennesker som har høy utdannelse og har et høye verv i samfunnet, kan faktisk gå personlig til helvete. Og det synes jeg må ha rom for, kan du si da. Og så var jo ikke forseelsen, det var jo verre enn hva mesteparten av medlemmene, eller de aller viktigste velgerne til Venstre, altså finansbransje og veldig mange andre innenfor næringslivet, vil jo alle si at det å sniffe litt kokain i helga, det er ikke bare bruk av rus, men det er også en kulturell ting. Jeg vet ikke om dere forstår hva jeg mener med det. Jo. Alle har sin kulturelle ting, til mange venstrefolk gjennom tiden har sittet og delt en joint. Det er ikke noe unormalt i det opolitiske miljøet. Marihuana! Ja, marihuana, for faen, jeg sitter i etasje på Venstres hus, det er mange år siden. Hysj. Jeg kan si det, dere får det på den sendingen her. Jeg er i etasje på Venstres hus. Men det avslår likevel en ganske sterk dobbelt moral. Jeg tror du er veldig inn på noe viktig der, Mikael, men det er at det er på en måte ganske akseptert, jeg sier ikke det er riktig akseptert, men det er noe en gang det. Og da, måten han blir behandlet på blir da ganske dobbeltmoralistisk. Jeg kjenner Henning Valo kun profesjonelt fra tiden han var politiker i Bergen. Jeg kjenner han som en meget dyktig, selvsikker fyr. Men når jeg får høre at han har sittet alene og misbrukt GHB, så sier det meg at man må ha hatt ganske alvorlige problemer. Altså, misbruker du GHB alene, så er det nesten selvmord. Altså, det kan gå fort veldig, veldig galt. Og da mener jeg at altså, det viser så sterkt at det her snakker om personlige problemer, og da må man kunne... Jeg tror Høyre gjorde seg selv en stor bjørnestjeneste med den måten de reagerte på her.
jeg ville ikke ha gått så langt å si at jeg mener Erna sin behandling av den saken var korrekt. Altså, det en ting at man skal gå rundt og ta så mye hensyn til disse folkene, og det jeg forstår jeg, man skal gjøre det, men altså det vervet og den jobben det å være politiker, den innebærer akkurat det som Valo fikk der. Han, den risken tok han. Det er litt sånn som å være bussjåfør og miste lappen, ikke sant? Altså, kan du ikke kjøre bil, så får du ikke lov til å være med. Mm. Nei, men det er en dimensjon over det der, som er at Erna kjørte ut en full hetspakke med en gang. Mm. Det var ikke gang, man visste ikke først hvilken stoff han hadde brukt, man visste ikke hvor stor omfang dette her var, og man visste ikke hvorvidt han var involvert i noe mer. Og likevel så hadde hun dom klar allerede. Alle mennesker må faktisk få etterforsket en sak på en skikkelig måte, til og med Henning Valo. Ja, men det er ikke noe rettighet å være politiker. Altså, det er ikke noe menneskerett å være politiker. Nei, men det er en rettighet å kunne få alle fakta på bordet før man blir dømt. Mm. Det gjelder også politikere som vanlige folk. Men altså, det er selvfølgelig alvorlig uansett at stortingsrepresentant bryter loven, altså en lovgiver bryter loven, er alvorlig. For all del, og ingenting skal unnskylde det han har gjort, og han må gjøre opp for seg, også det andre. Men mener du, Mikael, at Siv Jensen, når det blir kjent at Per Sandberg hadde mistet lappen, burde hun gått ut på samme måte og sagt at han burde si fra seg alle verv i FAP og ikke søke renominasjon i neste stortingsperiode? Hvis Siv Jensen hadde ledet Høyre, så skulle hun ha gjort det. Men Siv Jensen leder tross alt et høyrepopulistisk parti. Og det som er et lov- og rett parti? Når det kommer, altså, som er et lov- og rett parti, men ikke, altså, det er et lov- og rett parti for folk flest, og folk flest synes det er greit å kjøre litt for fort. Og så enkelt er det. Altså, Siv Jensen gjør det som er riktig for hennes velgere. Erna gjør det som er viktig for hennes velgere. Jeg mener at begge to har handlet riktig i denne situasjonen. Ja, men alle mener jo, inkludert med Høyres velgere, at Erna Solberg gikk for langt. At ingen forstår denne reaksjonen hennes. Jeg forstår den. Altså, det er fordi at det er en morgeskore. Jeg bare slutter, det er ikke mer som er riktig blant velgerne. Det er mer riktig hva som er viktig for image som partiet er kjent for å ha. Da kjører vi videre etter denne her.